Und eins kommt als sechster Finalist, Frau Wesselengens Bataljon, Martin Quammer. Slagerkonkurransen, det blir vinneren av Slagerkonkurransen er Martin Quammer. Beste slager. Hvordan føles det? Ja, det føles helt sinnssykt. Ja. Jeg har ikke ord. Gratulerer så mye, Martin. Da gleder vi oss til divisjonen. Den jo en tradisjon tro, så skal Radny holde. Thank you.
Woo!